Velkommen til Arsenal Norge. Hvilken måte er bedre da enn å starte en ny uke med morgenkaffen I en Arsenal-kopp og se litt nærmere på kampen mot Tottenham. Lever jo fortsatt på en liten sky, fører det sånn, etter denne matchen. Tabelleledelse, derbyvinst, det helt nydelig dette her. Det sånn som gjør uka litt lettere å ta fatt på, men det vi skal snakke om I dag, det se litt nærmere på et par situasjoner, nøkkelsituasjoner I kampen. Det var jo, som så mange ganger før da, et angrep som så ut sånn som dette her. Saka får ballen ut på kanten, ganske smalt I banen her egentlig, Saka. Og så det, hva skjer videre her da? Det jo her jeg periodevis litt kritisk til Arsenal. Jeg mener at det litt for, skal vi si, forutsigbart. Man kan godt si at ja, Saka trekker på seg to spillere her alltid, ofte kanskje nesten en tredje spiller også. Men det som skjer også her på, dette jo scoringen da, ser vi jo gutta står og line opp, det Saka. Det Ben White som kommer I denne inverterte eller smale bekken her. Og så det Party som kommer her, og så det Zinchenko som fyller opp her. Xhaka, Ødegaard, Martinelli her, og da det Jesus faktisk som ute og holder bredda her. Har tatt oppstilling inn I boksen, men her skjer det litt lite, synes jeg. Her blir det mål, men det jo... Litt tilfeldig kan man jo kanskje si. Party setter den I vinkelen med breisida. Nå har Party prøvd det 100 ganger etter han kom til Arsenal. Prøvd seg på langskudd. Det vel første gang han treffer mål omtrent. Og da går han I vinkelen mot Tottenham. Det jo helt vakkert og nydelig det da. Men man kan ikke basere seg på det hver eneste gang. Så I stedet for å bare sitte og hylle, som selvfølgelig Arsenal fortjener. Man vinner... Ikke trene mot Tottenham, men hvis ikke man leverer en kanonbra kamp, det gjorde de. Men jeg vil gjerne se litt på, det var ikke den jeg skulle trykke på, på hva som kanskje kan gjøres hakket bedre også. Jeg synes Arsenal må utvikle spillet sitt på et par faser her. Vi så jo her I andre omgang, så var det en gang Ben White kommer rundt her I stedet. Fordi det som skjer veldig ofte, veldig, veldig ofte, at Ben White tar den plassen her. Og da har ikke Saka noe annet valg enn å gå innover, eventuelt prøve å utfordre to mann ned mot dørlinja. Jeg gjør det noen ganger, men da det ofte så... Det blir så trangt, den så presset, at da blir det veldig sjeldent noe av innleggene, synes jeg. Jeg synes også Saka har mye å gå på der, I den avgjørende passningen, eller skudd også da. Vi vil gjerne ha flere ganger som det utfordres I dette rommet her. Vi skapte en kjempesjanse I andre gang på det. Saka inn, slipper ballen enkelt til White, og så chippa han nærmest inn mot bakre stolpe. Og så var det Jesus som hedda utenfor fra en veldig, veldig god posisjon. Mer av det, mer variasjon. Uansett, det som skjer da, triller ballen videre her, og så går ballen videre her også. Hvor det rommet egentlig? Jo, det jo dette området her da, som det rom, men det også her Tottenham ønsker, ikke bare Tottenham, men alle motstanderne ønsker jo at Arsenal skal bare trille ball her, som en håndballopprulling. Da det enkelt å få flyttet laget, forsvaret altså, fra side til side. Før eller siden så må det komme en gjennombrudd på en eller annen måte. Et veggspill, noe som helst må skje for å... skal vi si, for å progress, jeg holdt på å snakke engelsk, for å flytte da opp til denne dette området her. Ofte kan man gjøre det med innlegg, Arsenal jo ikke et lag som pleier å stå og pøse innlegg utenfra disse områdene her, men uansett, det må skje noe. Det gjorde det jo ikke her da, det var jo bare at ballen gikk videre inn her, og så til Thomas Partey som banket ballen I vinkelen. Skal se om jeg finner et annet bilde fra matchen her også. Skal vi se, her det fra en annen vinkel. Det
Party, da, som til slutt feier ballen opp her, det vet vi jo. Men det som er interessant, syns jeg, det er å se hva er det, hva slags andre muligheter er det som finnes her. Og hvis man skal opp på ultranivået, dersom Barcelona har vært på sitt beste, dersom City er, dersom Liverpool har vært på sitt beste, altså hvis man sikter mot helt opp i skyene mot å bli Europas beste klubb, og det er jeg helt sikker på, det er det Arsenal har ambisjoner om i løpet av en 5-årsperiode, 10-årsperiode, 15-årsperiode. Klubben har ikke noe ønske om å være nummer 3 i England på sikt. Arsenal er vel den største klubben i den største byen i Europa. Det sier seg selv at Arsenal har skyhøye ambisjoner der. Da må man altså tenke at her må ting nailes 100% i angrepsspillet. Da må man ha spillerne også. Har Arsenal det nå til å være helt der oppe? Sannsynligvis ikke. Det mangler nok litt på noen av spillerne. Det er jo bare sånn, men uansett da. Her synes jeg det er en interessant situasjon, fordi når man har... Når man starter angrepet her ute, som Arsenal veldig ofte gjør, Saka, som jeg nevnte akkurat, får veldig sjeldent overlappen, da blir spillet innover, og det er også dette her, jeg har snakket om i analyser også, denne trekanten her, Ødegaard, Saka, White, den kommer ofte ikke noen vei på en måte, det blir litt sånn, står og stanger der. Og så er jo poenget til Arteta da, helt sikkert, at White skal komme her i stedet for å komme her. Hvorfor det? Jo, det er fordi hvis det kommer et brudd, så er det plutselig da en autostrada å angripe her. Da må plutselig Saliba ut og spille bekk, og så må man forskyve hele laget. Så det er disse bekkene som er smale. Det er ikke et offensivt trekk egentlig, det er et defensivt trekk. Husker jo blant annet Emery snakket veldig mye om at Arsenal var sleit med å være i balanse i overgangsfasene, både offensivt og defensivt, spesielt defensivt selvfølgelig. Transitions, som han kalte det. Vi sliter veldig med transitions, derfor måtte han forandre litt på spillesystemet og så videre. Men dette her er et grep da, med smale bekker for å ha balanse, for å rett og slett kvele motstanderen. Så uansett når de vinner ballen, så er Arsenal veldig vanskelig å bryte ned. Men det var ikke det som var poenget nå. Her, ok, Party, hvor ofte setter du den da? Med to mål foran deg. Hvor ofte banker du den opp i vinkelen her, som du gjorde nå? Det er ikke veldig ofte det. Det er i hvert fall helt sikkert. Men her er det flere alternativer også. En spiller som har rom. Ballen kommer selvfølgelig fra høyre. Da er det alltid rom på venstre. For å være veldig... veldig, veldig, skal vi si, presis her, så mener jeg at det beste er egentlig ikke å skyte her da, selv om den satt her. Her må Arsenal opp, få opp enda et nivå, få inn en enda bedre forståelse av hvordan man skal bryte ned et lag på så trange områder som dette her. Se på Martinelli, han står her. Se på Granit Xhaka, står her. Hva gjør du her da, Xhaka? Her bør du vite en ting. Her bør du vite at du har Jesus som står 5-6 meter bak deg. At han ikke er markert, det bør du se. Og så bør du faktisk ta et lite dummy-løp inn her. Late det som at du skal ha den en liten chip eller noe sånt nå, inn i det rommet her. Hva skjer da? Royal, han tar garantert et skritt eller to med deg inn her. Og da skal ballen da komme på første... ut her, så kan plutselig Jesus få avslutte fra det området her, helt upressa. Jeg tror det er sånne type ting som det, man må utvikle enda mer i Arsenal. Jeg synes Arsenal sliter med småspillet. Tenk tilbake til noen år tilbake, for eksempel, med når Wilshere og Cazorla og gutta spilte. Det ene angrepet som på en måte har blitt legendarisk, som ballen går dink, dong, dink, og så er det en halvpassing, og så er det Wilshere som til slutt bare spasserer ballen i mål. Helt ellevilt, men da må man på en måte, da har man en felles forståelse, man har kjemi, man har alt sammen, så da blir det mulig da å gjøre det på den måten der. Jeg føler ikke Arsenal har den kjemien nå i det hele tatt. Det er,
Man spiller på en annen måte. Ja, selvfølgelig, det er ikke Wenger-ball, det er Arteta-ball. Den er litt mindre fri, selvfølgelig. Litt mer skal vi si, kontrollert og systematisk, men likevel, for å bryte ned lag, så må man enten slå innlegg. Det er jo ikke Arsenal sin stil, det. Pøse inn innlegg. Det er jo ingen her inne som er spesielt gode i lufta heller. Det er det selvfølgelig. Jesus er god i lufta. Når Saka kommer inn, så er han god i lufta. Men det har aldri vært Arsenal sin stil da, å pøse inn innlegg her i boksen. Så da må man rett og slett være oppfinnsomme, kreative og benytte de rommene som faktisk oppstår. Her bør jo også Party, selv om det er fristende selvfølgelig, å skyte fra 19 meter her. I lengda så er det jo ikke, så jeg er ganske sikker på da, i 100 av 100 situasjoner som er helt lik denne her, hva er det beste å gjøre? Jo, da er det helt garantert at det som jeg akkurat nevner her, prøve også å skape enda mer rom for den som har rom fra før også, ved bevegelser inn her, Martinelli kanskje litt rann også, Saka inn sånn, og så er det plutselig mulig for Jesus å komme nesten på blankt mål, selv mot etablert forsvar, 11 mot 11, Så går det selvfølgelig veldig fort. Dette er et stillbilde. Det ljuger jo litt, for det går veldig fort i virkeligheten. Disse spillerne forflytter seg jo noen meter på et lite sekund, ikke sant? Men det er akkurat det, å utnytte de ørsmå mulighetene som ligger der hele tiden, som skiller de beste fra de nest beste. Og det er litt sånn illustrerende her, da. Fordi kritikken mot Arsenal her, den er jo selvfølgelig at det er for liten bevegelse her. Det mener jeg i hvert fall. Det er ikke nok bevegelse i angrepene. Det går litt frem og tilbake. Det er ofte Saka eller Martinelli som skal være utfordret ute på kantene. Og så skjer det noe innimellom. Og så skjer det ikke noe veldig ofte. Så det er en del å gå på. Ok, det var litt om scoringen. Så har man en situasjon til. Tenkte bare å vise frem den også. Hvis jeg finner den her et sted. Den skulle ligge klar. Skulle den ikke det da? I hvert fall det som var planen. Skal vi se. Vi går tilbake her. Og så her er den, vet du. Her, det er jo da straffesituasjonen da. Og Gabriel, det er greit når man vinner 3-1 mot Tottenham. Folk kjører en fest etter kampen og feirer at det ble seier. Så er det på en måte greit. Da er det glemt. Men det her er jo helt galskap. Du kan ikke lage straffer i situasjoner som denne her. Se på dette her da. Hvor mange Arsenal-spillere er det som er her og har kontroll? Det er ja, ikke han er jo forbi, men det er 1, 2, disse her i hvert fall, 1, 2, 3, 4, 4 spillere som fortsatt på en måte stenger av rommet her for Richarlison. Så kommer han inn, og så er det Gabriel da, som kaster seg inn og lager straffe her. Det er rett og slett for dårlig forsvarsspill, løs kanon, for heit i toppen der. Gabriel er jo litt sånn da, han har liksom ikke den kylen. Han er ikke så kald som Saliba i en del øyeblikk, på godt og vondt, for når han har dagen så klinker han til dueller og vinner nesten alt litt sånn på vilje også. Men her kan du aldri lage straffe, i alle fall ikke mot et sånt lag som Tottenham da. Det er jo helt galskap, heldigvis så gikk det veien likevel, men det kunne fort straffa seg etter denne situasjonen her, 1-1. Så var det ganske flatt på Emirates, stemningen dalte, folk var nervøse, det var nesten som man kunne ta og føle på nervøsiteten gjennom TV-skjermen også, fordi Tottenham fikk kampen inn i sitt spor, det var Arsenal som sto og stanga, Tottenham gjorde akkurat det de hadde tenkt, de fikk de gode overgangsmulighetene, og et par ganger så var det bare en upresis passning fra at Tottenham var på blankt mål faktisk. Så denne kampen her kunne vippet begge veier, og da kunne man lett gått tilbake og sagt om Gabriel. Vi husker jo i fjor, Saka laget straffe mot City hjemme. Arsenal kjørte kampen ledet 1-0. Saka lager en unødvendig straffe.
blir hudfletta etterpå av fansen. Det samme kunne skjedd selvfølgelig med Gabriel hvis dette her hadde endt med Tottenham-seier eller Tottenham-poeng. Et par andre ting jeg synes er litt merkelig her også, når man ser på dette bildet her. Ødegaard, hva er det du gjør? Det ser ut som du er på vei til stranda. Går avslappet ut her. Hva skal du for det da? Skal du hente en saftflaske, eller hva er det du holder på med? Du kan jo ikke gjøre det når Son står alene her. Det er for å være grense for ansvarsfraskrivelse også. Kaptein Ødegaard spaserer bort fra Son. Ja, ok. Si at det her er det en skvis. Richarlison har en vanskelig oppgave her, men kommer han først på ballen her? Det er litt panikk her selvfølgelig. Får tuppa den forbi gutta her. Ja, da er jo Son helt alene. Og det er fordi Ødegaard, blant annet, er på vei ut for å hente en forfriskning eller noe sånt. Det ser i hvert fall sånn ut. Det er jo helt galskap. Så mer kynisme enn det her, Martin. Det holder ikke det. Og bare vende ryggen til en av Premier Leagues beste spisser eller angrepsspillere på den måten der. Skjerpings. Så og se her også, for de som måtte være i tvil. Anthony Taylor. Det er jo fantastisk det. Snakk om å være riktig plassert. Taylor står her, ser alt sammen og er aldri i tvil selvfølgelig. Han peker på straffemerket, helt riktig. Det røde kortet til Emerson Royal, det kan kanskje diskuteres. For meg så er det ikke nok kraft i den til at man skal dra opp det røde kortet. Det er greit at man ser på reprisen, så treffer den først 20 cm opp på leggen, og så i momentet da, eller i bevegelsen, så sklir beinet ned, og så drar med seg ankeren litt til slutt der. Men kraften er veldig lav. Det er egentlig han stikker på en måte bare ut beinet, og har, jeg vet ikke, han har ikke full kraft der, han har ikke heller vekta si på det beinet heller. Treffer selvfølgelig Martinelli litt forkjært, men hvis det er sånne taklinger som skal gi rødt kort hver eneste gang, fordi man har var, fordi man ser replay, da må man nesten slutte å takle i fotball, fordi det skjer. Ta med et slow motion kamera på en sjette divisjonskamp, en fjerde divisjonskamp, en trening i bedriftsserien, så hadde det vært mange, hadde ikke vært mange igjen på banen der, hvis man skal gå inn og se på slow motion hver gang en støvel treffer noen over ankeren, fra ankerne opp. Det betyr ikke at det nødvendigvis er stygt spill for det. Gult kort hadde vært helt ok for Emerson Royal i mine øyne. Det har aldri noe rødt kort, selv om jeg ser at mange mener det. Og blant annet vår dommerguru på Twitter, ex-dommer Edvardsen, han er jo som alltid 100% sikker i sin sak. Det er jo aldri noe tvil. Han mener jo at det er rødt kort, men det er selvfølgelig ikke så enkelt som det. Det er bare tull å påstå at den er soleklar, men ok. Forrige gang så var det Tottenham som fikk det med seg, da vi fikk et billig straffe imot på Shite Hart Lane, eller Tottenham Hotspur Stadium, da, som det heter nå. Og så kom det røde til holding, som kanskje var for så vidt greit når man så reprisa der. Men uansett, dommeren påvirket kampen sist, dommeren påvirket kampen nå. Da er det 50-50 da, en i favør Tottenham, en i favør oss. Men uansett så tror jeg Arsenal hadde hatt bra muligheter til å vinne denne kampen her, ledet jo også selvfølgelig før det røde kortet, så det var ikke sant at det røde kortet snudde kampen på den måten, men det røde kortet punkterte kampen. Conte etter hvert da på 3-1 bare bytter ut halve laget omtrent, og innser at det her blir det tap. Arteta gjør det samme, og sier at ok, 3-1 er greit, nå får vi hvile Party og Zinchenko, som hadde slitt med småskader. Jeg er helt enig i det, ta vare på Party spesielt. Kan ikke miste Party i mange kamper utover nå. Jeg frykter det. Et VM som kommer også. Masse kamper på kort tid. Hvis Party er ute en god stund, ja, da er vi i trøbbel igjen. Men akkurat da leder vi tabellen. Det ser bra ut. Det er topp 4 man sikter mot. Eller jeg sikter mot. Glem alt annet. Det er topp 4. Se på avstanden etter femteplassen. Drit i City. City kommer til å vinne Premier League. Kommer Liverpool tilbake i fullt vigør, så tror jeg fort at Liverpool også er med oss, i hvert fall kjempe om andreplassen. Tror kanskje de snapper den også, men da må de våkne snart, forhåpentligvis ikke neste gang. Og så er det bak der da, der mener jeg kanskje akkurat nå at Arsenal er en knapp favoritt til å bli nummer 3 kanskje. Men det er ikke så viktig, det er topp 4, det er alt som betyr noe, få Arsenal tilbake i Champions League.
med dette prosjektet, med unge spillere, med Arteta nå, med også med eiere som er villige til å spytte inn penger, bruke de midlene de har til å forsterke laget. Arsenal er en attraktiv klubb med Champions League-fotball, så kan vi hente spillere igjen fra øverste hylle, og det kommer til å skje også, for nå er det masse positivt som skjer rundt klubben. Fantastisk stemning på stadion og så videre, så det er viktig. Topp 4, jeg har veldig godt tro på det nå. Vi er på vei dit, vi er på vei mot Champions League, men det er lenge igjen selvfølgelig. Først er det Bodø-Glimt på torsdag, så er det Liverpool til søndag. Vinner vi mot Liverpool, ja, da begynner det å se lyst ut i forhold til topp 4. Da kan man kanskje begynne å tenke litt på medaljer også, uten at de har så mye å si. Men uansett, takk for at du ble med. Her var det litt om kampen, litt taktiske synspunkter og så videre. Det er alltid ting som kan gjøres bedre, og jeg tror Arsenal har en del å gå på når det gjelder det offensive spillet mot etablert forsvar spesielt. Ok, vi ses igjen snart. Ha det bra.